men det jo også mange barn og ungdommer som irriteres over foreldrenes skjermbruk. Og lyset fra telefonen kommer til å svekke kvaliteten på søvnen og forvirre døgnrytmen. Det greit å vite hvordan en skal navigere seg rundt på nettet, for å vite hva slags plasser og communities man burde unngå. For så får deg du ny i Oslo, og du utforsker byen. Og plutselig så havner du i Storgata. Husker du, foreldrene våre sa at man burde unngå de og de plassene, for de kom til å gi deg dop. Så lenge du holder deg unna kjente bananbedrifter, så det good. Men på nettet så selger de muligens noe som enda verre. Sin ideologi. For da kommer vi til ordet som du kanskje har hørt før, incels, som betyr involuntary celibates, eller ufrivillig seksuelt avholdende. Og dette i seg selv jo ikke så gale, eller? Et eksempel. Før i tiden, hvis man var kannibal, så var man da alene. Man gikk ikke ut i offentligheten og sa, hei, jeg en kannibal. Jeg elsker å ete mennesker. Har du samme interesse som meg? Hvis man hadde syke interesser, så var man alene om det. Men i dag så finnes det communities for alle slags ting. Og det der incels har funnet hverandre. For de har funnet hverandre, og snakket med hverandre, og normalisert alvorlige ting gjennom diskusjonene deres. Og det derfor det så lett for deg å spre negativitet. For de incels ofte veldig frekke, og de veldig lette med å slenge drit. Spesielt til jenter. Men vil alt dette si at incels dårlige folk? Så jeg har forsket på incels i litt over 3 år. Jeg vil ikke si incels dårlige folk. Det mer nyansert enn bildet man ofte får fra mediene. Inntrykket man får kan være at de ekstremt hatefulle, voldelige, kvinnefiendtlige og farlige. Kjernen av de kan absolutt være det, men som har problemer med å nå opp til maskulinitetsidealer i samfunnet, har veldig få steder å snakke om og uttrykke følelser, og følelser da av utilstrekkelighet. En av de stedene de kan faktisk gjøre det på Incelforum. Problemet på Incelforum at de språket de har lagd og rammeverket de skaper, gjør at det ganske vanskelig eller umulig å få til en positiv utvikling, fordi det såpass destruktivt da. Incel-fenomenet reflekterer problemer unge menn ofte møter i samfunnet, hvor de ikke når opp da, til maskulinitetsidealer, hvor strategiene for å kompensere for maskulinitetsidealer kan uttrykke seg ganske destruktivt. Noen av de jeg har snakket med, noen av de ensomme. Hvis de kjenner treff for incel, så at de ensomme, får litt sosialt nettverk, kan isolere seg for mennesker eller unge menn som har følt seg utilpass i samfunnet, mobba, eller bare annerledes, og da aldri klart å få seg en kjæreste, så kan incel-miljøet gi visse svar, da, visse rammeverk som gjør at det gir mening. Så måter man kan forebygge det å falle inn i negative nett-communities som incels, så det jo bare å være litt kritisk. Så det å spørre seg altså hvilke verdier man har, og hvilke verdier man ønsker å ha når man går inn i visse miljøer. Hva slags verdier det de har, hva slags verdier det du har. For eksempel det rasisme i dette miljøet, eller det kvinnefiendtlige holdninger. Hvis du går inn i et miljø hvor problematiske holdninger veldig tydelige og veldig vokale, så kan man fort bli assosiert med de samme holdningene hvis du ikke tar tydelig avstand. Da. Og ved å ta tydelig avstand så må man nesten ikke være i miljøet. Det viktige for foreldre å snakke med barna. Hva slags type nettsider du på? Bare det å liksom åpne dialog. Hvis barnet ditt åpner opp for at de på visse nettsider som kan virke støtende, eller du ønsker å bare shut down hele samtalen, så ikke det veien å gå. Det blir det å prøve å ha en åpen dialog med barnet. Hva slags type nettside det? Hva slags holdninger består det av? Hva slags verdier det de promoterer? Og hvorfor du der? Det veldig viktig bare, hvorfor føler du at du tilhører dette miljøet? Da kan man ofte identifisere underliggende problematikk da, som barn har, eller unge har, rundt hvorfor de i miljøet. Også det å la barn utvikle, spesielt unge menn, unge gutter, utvikle måter å uttrykke seg på som ikke bare tradisjonelt maskuline. Da. Man skal ikke tåle alt. Man skal kunne vise følelser, man skal kunne gråte, gi hverandre en klem, man skal kunne si at man glad i hverandre. Kan gjøre veldig mye for unge menn spesielt. Hvis barn og unge mangler ferdigheter til å skape sosiale nettverk rundt seg i det virkelige liv, så det lettere å falle inn i negative nettverk på nettet.
For folk som faller utenfor det vanlige samfunnet, så vil de søke andre som har gjort det samme. Og da kan de skape miljøer hvor andre verdier verdsettes. Sosiale mediehygiene. Sosiale medier har blitt koblet opp mot dårligere søvn, depresjon, angst, og har hatt negativ påvirkning på unge menneskers psykiske helse. Og verden har fundamentalt sett blitt en mer og mer stressende plass å leve i. Det har blitt viktigere enn noensinne å ta vare på sin egen helse. Derfor er det viktig å ha god nettvett, være bevisst, og unngå negative plasser og communities på internettet. Så hvis man er smart på nettet, så skal det ikke være noe problem å unngå en god del negativitet og dårlige plasser. Digital dømmekraft, det handler om å oppføre seg smart og godt på nett. Og det betyr å bruke digitale verktøy, for eksempel apper, spill, på en måte som både er lovlig, sikker og etisk forsvarlig, som betyr at det er godt for deg og meg på kort og lang sikt. Å oppføre seg smart på nett, det handler om å oppføre seg i tråd med lover og regler. Det kan være for eksempel å ikke dele om andre som de ikke har samtykke til. Det handler om å ikke gjøre noe mot andre som man ikke vil at de skal gjøre mot en selv. Når man ikke ser den andre personen, så er det lettere å si ufine ting, men det er også lettere å trå feil. Man kan si noe så ikke ane hvordan den andre tar det, og kanskje vil den andre misforstå eller tolke det i verste mening, eller det kan få veldig alvorlige konsekvenser når man sier, også om man ikke har ønsket at det skulle bli tatt på den måten. Det å hjelpe barn og unge som er på nett å huske at det er andre mottakere der. Det er ikke det at man bare sender tekst ut. Det er noen som ser det. Det er noen som kanskje blir lei seg, kanskje misforstår. Og det at budskapet, det vi skriver, kan få en helt annen hensikt enn det vi tror når vi sender det, det kan man måtte minnes om av foreldrene. Så må vi lære å tenke kritisk mens vi er på nett. Veldig mange tjenester er laget sånn at det skal være raskt og enkelt, gjerne billig eller gratis å gjøre noe. Og så glemmer vi å tenke om er dette lurt, er dette smart, er det bra for meg, eller støtter det opp om demokratiet, eller er jeg nå bare med på for eksempel polarisere meninger? For å kunne utøve digital dømmekraft så må man ha noen kunnskaper, noen ferdigheter og noen erfaringer. Og kunnskapene, det kan handle om å vite hva personvern er, og vite om åndsverk, altså at hvis noen har laget noe, så er det ikke bare å dele det, enten det er bilder eller sanger eller hva som helst. Og det kan handle om ytringsfrihet, for eksempel. Det kan også handle om etiske normer og regler, for eksempel, ja, hvordan vil du at andre skal være mot deg? Ja, men da kan du være slik. Det er en sånn klassisk etisk regel. Og det tredje jeg sa, det var kunnskap, digitale ferdigheter, og så er det erfaring. Og det er en litt vanskelig bit, for det betyr at barn og unge må få lov å være på nett. Samtidig som de har støtte, slik at de ikke blir eksponert for situasjoner de ikke kan håndtere. Men hva med dårlige vaner? God teknologihygiene. La oss se nærmere på dette. Det er mange ulike måter spill kan være manipulerende. For eksempel at knapper kan være utformet på en sånn måte i farge og plassering at det fremstår at et valg er bedre enn et annet. Og det er jo sånn veldig sånn klassisk at du har en grønn knapp som er sånn «get it now», og rød knapp som er sånn «nei, ellers takk». Så da fremstår jo valget å kjøpe noe som bedre. Det finnes ubalanserte valg, så hvis du skal kjøpe digital valuta, så er det kanskje billigere pakke hvor det er 1 mynte, og dyrere pakke hvor du har en hel kiste med masse penger, og så det liksom ser veldig attraktivt ut, og du får mer rabatt. Og da som forbruker blir du jo påvirket å kjøpe det som er dyrere og bruker kanskje mer penger enn du hadde i utgangspunktet ønsket å bruke, bare fordi valget fremstår som bedre. Og så ser vi at ofte så er det automatisk opt-in, så det betyr hvis du går inn i et spill, så deler de informasjon med tredjeparti og geolokasjonen din, og du må da gå aktivt inn og forandre personverninnstillingene dine, og tilpasse at du ikke skal få skreddersydd reklame. Det finnes sånn tidsinvestering, at du kan kjøpe ofte noen gamepasses hvor du betaler like mye, men det er en forpliktelse på en måte som du kjøper da. Så du må bruke masse tid for å opptjene deg
visse digitale varer, som for eksempel i Fortnite, at du må spille deg opp helt til level 100 for å få alle skins som du har betalt for i utgangspunktet, da. Og så i nettbutikkene i de spillene, så er det ofte sånn tidsnedtelling, så du blir presset til å ta en rask avgjørelse, og disse varene kan ofte forsvinne for alltid og være sjeldne og veldig fristende da at man kjøper de, og det er jo litt vanskelig å ta en kjapp avgjørelse. Det er viktig at foreldre interesserer seg for det barna gjør på nett, om det er på sosiale medier, i spill eller ellers på nettet. Og det er viktig å være åpen og lære seg noe nytt, og så kan man utveksle erfaringer, så det kan være veldig positivt for både barna og voksne å høre på hverandre og lære sammen, og så finne ut av ting sammen. Og så når man har en god dialog, så er det mye enklere for barnet å si ifra hvis de opplever noe som er kanskje ubehagelig eller rart, og da kan man finne ut av det sammen. Ta en titt hvis barnet ønsker det på sosiale medier og se hva som egentlig skjer der. Og bare spør om hvordan dagen på nettet var, på lik linje som man spør om hvordan dagen på skolen var. Sosiale medier på lik linje som spill er kommersielle markedsplasser. Sosiale mediebedrifter tjener på at barn og unge bruker dem. De kan selge personopplysninger, og det er masse reklame. Det finnes mange påvirkere som lever jo av det å reklamere en livsstil med produkter og tjenester, og barn og unge kan bli påvirket av påvirkere og kjøpe ting. Så kan vi jo se at det finnes en del skadelig innhold på sosiale medier som kan være negativt når det gjelder både mental og fysisk helse. Det er veldig vanskelig å koble seg av sosiale medier. Opp mot 10 år siden så var det sånn at folk koblet seg av ved å slette sosiale medier. Nå sier folk at de har koblet seg av, kanskje hvis de har koblet seg av i en lunsjpause. Så det er mye vanskeligere å koble seg av nå. Så er det mange måter folk bruker for å koble seg av. Det dreier seg da om ganske korte perioder. Tar en pause fra Facebook eller X eller Tinder eller et annet medium. En måte å gjøre det på er jo at du begrenser hvilken tid du er på sosiale medier, eventuelt hvilken tid du ikke er det. At du har en time fri, for eksempel, fra sosiale medier om dagen. Så kobler folk seg av ved å legge mobilen på et bestemt sted. Du legger den i veska, eller i gangen. Eller du bestemmer at det er noen steder der du ikke skal ha den med deg. Du skal ikke ha den med på soverommet, du skal ikke ha den med på do. Folk kobler seg av i bestemte situasjoner. De bestemmer for eksempel at de ikke skal ha den når de spiser, eller kanskje vanligere er når de spiser sammen med andre. Og så er det en del som også bruker apper, eller setter skjermtid, gjør innstillinger på telefonen. Vanlig måte er jo å skru av alle varsler, sette telefonen på svart-hvitt, bruke flymodus. Men det som kanskje fungerer best, da, det er der man gjør avtaler, der foreldrene ikke er på sosiale medier når de har blitt enige om at de ikke skal være det. Fordi det er jo mange foreldre som irriterer seg over barns skjermbruk, men det er jo også mange barn og ungdommer som irriterer seg over foreldrenes skjermbruk. Så det er viktig å se at hvis man har avtaler om det, så må det gå begge veier. Det er veldig stor andel av befolkningen som syns de er for mye på, som har et ønske om å gjøre andre ting, rett og slett. Det dreier seg om tilstedeværelse, for å føle at de ikke er til stede der de er. Og de føler at de ikke er til stede sammen med de folkene som de er sammen med, og kanskje heller ikke på det stedet. Du er på mobilen hele tiden, så er du ikke der. Så det handler om tilstedeværelse, og det er det folk først og fremst vil oppnå, og prøver å oppnå, er å være mer til stede, i stedet for å være sammen med noen andre på sosiale medier. Så den effekten får jo folk da, når du legger bort mobilen, så er du jo mer til stede, ikke sant? Det andre stort motivet handler om produktivitet, altså at du føler at sosiale medier er en tidstyv. Den drar deg vekk fra ting. Du har noe du skal gjøre, da, og den forstyrrer deg. Og kanskje særlig blant ungdom så er det også motiver som går på at folk opplever at det ikke er bra for dem. At du får den FOMO-effekten, for eksempel fear of missing out, at du føler at alle holder på med mer interessante ting enn deg. Da ønsker jo folk den tilstedeværelsen, da, joy of missing out. De ønsker den å være
være til stede her og nå, i stedet for å misunne kanskje folk som ser ut til å ha et mer spennende liv. Da. Så det som er spesielt nå, det er det der at det er liksom 24/7. Du holder på med det hele døgnet. Før så skrudde man liksom av TV-en. Og så er det at du holder på med det alle steder. Altså, det er jo halvparten av befolkningen har mobil med seg i senga, for eksempel. Det er liksom ikke noe sted som du ikke har det. Og så er det det med mobilitet, at du kan liksom bruke det på farten hele tida. Alle plattformer forsøker jo å stjele tida di, ikke sant? De ønsker å avbryte deg i det du holder på med, og så få deg til å bruke tid på deres plattformer i stedet. Og det gjør også at nesten alle plattformer får et slags sånn sosiale medier-karakter. Så det er klart det er en intens kamp om oppmerksomheten nå, som er historisk helt ny, da. Så man legger veldig mye på seg selv, legger veldig stort ansvar på seg selv, og kanskje i mindre grad klarer å se da, at dette er en veldig stor bransje jobber for å få deg til å være på nett eller være på mobilen. Og at i mindre grad kanskje at folk prøver å bevisstgjøre seg på de mekanismene. Det er kanskje en ting som folk kan trene seg på, da. Det er å øve seg på å se hva er det som gjør at jeg blir sittende nå. Da er det jo for eksempel å se på sånne ting som varsler, se på streaks. Altså streaks er jo det som gjør at du må komme tilbake hver dag, for eksempel. Hvis du spiller et mobilspill, eller hvis du er på Snapchat, så er det avtaler, lojalitetsmekanismer som prøver å få deg til å komme tilbake hver dag. Og så er det varsler som prøver å avbryte deg. Innholdet er persontilpasset. Det er laget for å være spesialtilpasset for deg. Et av mine råd er at framfor å bare tenke på sin egen viljestyrke, da, så bør man heller prøve å kanskje jobbe litt med å sette seg inn i de mekanismene som gjør at man er for mye på nett, da. Eller for mye på mobil, eller for mye på sosiale medier, og kanskje studere litt de. Blir du tilfredsstilt av å lese det nyhetsoppslaget, eller se på det varslet, liksom, hva skjer med deg da, og så heller gå og se litt på de mekanismene, hvordan de virker på deg. De fleste av oss vet at sosiale medier påvirker oss negativt på en eller annen måte. Sosiale medier kobler opp mot dårligere søvn, angst, depresjon, og har en negativ påvirkning på unge menneskers psykiske helse. Fundamentalt sett så har verden blitt en mer og mer stressende plass å leve i, og det har blitt viktigere enn noensinne å trekke i gang tiltak som skal ta vare på vår helse. Og derfor er det viktig at man ser internett og teknologibruk på flere måter. Det er mye snakk om de delene av sosiale medier i dag som begynner å virke åpenbare for oss, på at det er dårlig å sammenligne oss med kjendisenes perfekte liv, og alle de andre som prøver å få fram at livene deres virker helt fullstendig perfekt. Men det vi snakker mindre om, er hvordan sosiale medier faktisk kan påvirke oss fysisk også, som kan ende opp med å påvirke vår psykiske helse i kanskje like stor grad. For det er egentlig bare snakk om småting man kan gjøre for å forbedre helsen vår betraktelig. Det er mulig å bruke sosiale medier på en forsvarlig måte, ikke sant? Prøv å legge vekk telefonen en time før du skal legge deg, og pust inn og ut djupt og bevisst. Og dette hjelper med å roe ned kroppen og sinne, og øke sjansen for at det tar mindre tid å falle inn i djup søvn. Og du kan også legge telefonen en plass der du må reise deg om morgenen for å sjekke den. Og det er også anbefalt å gå ut og se på himmelen eller solen om morgenen så snart du våkner. For dette hjelper kroppsklokka med å kalibrere. For vi har noe som heter the circadian rhythm, eller døgnrytmen. Og når du ser på solen om morgenen, så hjelper det kroppen med å kalibrere ordentlig, som gjør at du automatisk kommer til å bli trøtt om kvelden, og det blir lettere å falle inn i djup søvn. Og hvis du ser mye på telefonen før leggetid, så kan dette forvirre kroppen. Og lyset fra telefonen kommer til å svekke kvaliteten på søvnen, og forvirre døgnrytmen. Har du merket at det er nettene du har sovet godt, så du har hatt bedre energi, vært mindre irritabel, og generelt sett følt deg bedre, og motsatt er nettene du har sovet dårlig. Så hva om du hadde sovet godt hver eneste natt? Hva hadde skjedd da? Det samme gjelder også gaming. For hvis du gamer langt ut på kvelden, så vil det påvirke kvaliteten på søvnen betraktelig. Lyset fra spillene, adrenalinet, den høye pulsen og spenningen man ofte får ut av spillene, gjør det vanskeligere å falle inn i djup søvn. Og til og med eterytmen kan forandre seg ved å game til langt ut på kvelden. Og hvis du eter noe såpass tungt rett før leggetid, så vil dette også påvirke kvaliteten på søvnen. For kroppen får ikke hvilt ordentlig når den må jobbe for det harde livet og fordøye maten når du ligger i senga. Og dette kan du teste ut selv. Sjekk hvor fresh du våkner opp de gangene du har gått og lagt deg stappet mett, kontra de gangene du har åtet lett til ditt siste måltid. Så bare her så kan man gjøre småting for å forbedre kvaliteten på søvnen vår betraktelig. Og dette kan lede til det vi kaller for the compounding effect. Og med det så mener vi små tiltak man kan gjøre
som sammenlagt kan gjøre en stor forandring. For la oss bare se på kvaliteten på søvn. God kvalitetssøvn kan påvirke til bedre fysisk helse, men også bedre psykisk helse. For man har hørt at dårlig psykisk helse kan føre til dårlig søvn. Men kan dårlig søvn føre til dårlig psykisk helse? Og bare i gamingtilfellet. På grunn av at denne personen gamer til sent ut på kvelden, så påvirker dette kvaliteten på søvnen hans, ødelagte døgnrytmen hans, og hvor stor påvirkning hadde det ikke hatt på hans helse, bare ved å game tidligere etter et sunt måltid. Vi er i en tid i dag der søvn vi får, mat vi eter, tidspunkten vi eter, aktivitetsnivået vi får, og det psykiske stresset vi får, blir negativt påvirket på grunn av dårlig bruk av teknologi som telefon, gaming og sosiale medier. Og problemet her er ikke at vi bruker dette. Problemet her er hvordan vi bruker dette. Men på en annen side så har vi ennå ikke snakket om en viktig del når det kommer til nettvett. Involvering fra foreldre. Hvordan kan bedre engasjement fra foreldre påvirke unge folks helse og oppførsel? Svaret er åpenbart, ikke sant? Men på grunn av at vi har lyst på mer views, så må dere sjekke ut neste episode. Der så kommer vi til å snakke om hvordan engasjement for foreldre kommer til å påvirke barnas helse. Snakkes da.